Ok. Jeg heter Bjørn Frode Grønnevik og er båtfører ombord her ombord på Hans Plattstrøm. Vi driver generelt om forskning, både for HI og for UiB. Det er noenlunde jevnt fordelt. Vi driver på med alt fra grabbing, sedimentprøver, bøyer, drifter, tråling, CTD, mye CTD, og en del med lakselusbur. Vi har ca. 180-200 driftsdøgn i året. Vi er et mannskap på to. Det å jobbe om bord? Det er veldig fint, og det er veldig fleksibelt arbeid. Veldig variert, mye folk man treffer på. Så det er interessant arbeid. De tre siste ukene nå har vi hatt studenter da fra UiB. Sånt, og da er det ganske fullt ombord, da er vi 15-20 personer totalt. Så da er det variert hva vi holder på med. Nå var det meteorologene, fremtidige, og oseanografer vi hadde med oss. Og uken før det igjen så var det geologer. Da kjørte vi seismikk og drev på med bunnprøver og kårer. Hvilke farvann er det i da? Nei, det er generelt her da, i fjorden her på Vestlandet. Og så nordover da, til Hitra og så sør da, til Sørlandet. Neste oppdrag, vet du hva det blir? Ja, da er det en tur inn i Hardangerfjorden. Og da er det CTD-er og så strømmåling. Og er det vel opptak også ut av disse smoltburene som vi pleier ute en gang i året. Som da er med, ja, så vi setter ut smolt og så ser påvirkningen av lakselusen over en viss periode da på sommeren når den er på høyest.